Ja, jeg tenkte jeg skulle fortelle om hvordan det var den gangen jeg kom til Kautokeino. Men jeg har lyst til å begynne litt grann før det, hvor jeg først kom ifra. For jeg kommer jo fra en liten bygd som ligger ved siden av Indre Skipslei nede på Vestlandet. Og bakgrunnen for at jeg kom til Kautokeino, det var etter jeg hadde gått gymnas, så var jeg i Oslo et år og jobbet på Norsk Luthersk Misjonssamband sin kafé i Oslo. Og da fikk jeg en henvendelse fra en venninne som hadde jobbet hos Frank Jules på sommeren, på kontoret og i butikken. Og hun hadde fått spørsmål om hun kunne prøve å skaffe noen i stedet for seg. Så 12. september i 72 så kom jeg til Kautokeino. Og var da hos Frank Jules på kontoret og butikken i 8 måneder. Og det var egentlig et ganske så spesielt miljø. Det var veldig mange nasjonaliteter som var der. Og så var det litt på siden av bygda. Sånn at det var et samfunn for seg selv. Men litt kontakt hadde man jo med folk på butikker, og man så jo hvordan det var rundt omkring. Og den der tida var jo en sånn overgangstid. På trappa til Heika-butikken, der var det jo bundet kjørereiner, og i bakken ned for fjellstua, der lå sledene velta, og reinene var knytt fast der. Og når man kom inn i Niluisa sin gamle butikk, så stod det jo på de bjelkene der alle tjov oppe gisisa, alle porkutas, og så videre. Så det var ganske forskjellig fra hvordan Kautokeino samfunnet ser ut nå. I tillegg så var det ganske lite med skutere, og ikke så mange biler heller, så det var en annen tid. Og jeg som var vant med havet, jeg synes det jo var merkelig når vinteren kom, og man ikke ser noe vann noen steder. Men den mørke tida, den synes jeg var bare oppskrytt. For jeg gikk og ventet helt frem til jul på at det skulle bli mørkt. Og det ble jo aldri helt mørkt. For det fine med mørketida i Kautokeino, det alt lyset på himmelen, og alle de fine fargene. Så jeg var i jobb hos Frank til om våren. I løpet av vinteren så ble jeg jo kjent med en del Kautokeino-folk, og jeg fikk veldig god kontakt med Nils og Marit Loie sin familie. De hadde jo jenter på min alder. Og så når våren kom, og jeg hadde jo allerede da bestemt meg da jeg kom hit at om jeg ikke lærer samisk, så skal jeg reise herifra etter 1 år. Fordi at jeg likte ikke det at folk skulle trenge å slå opp til norsk for min skyld. Så fikk jeg tilbud om å reise på vårflytting, våren 73. Så da reiste vi herifra Kautokeino til Guatlopal, videre Dednomoski, Käskyvuomi og til Reisadalen. Og så ble jeg da i Reisa den sommeren. Og faktisk når vi var i multibærtida, så reiste vi til Kautokeino, til Guatlopal. Og da fikk jeg tilbud om tjeneste. Om jeg kunne være tjenestejente hos Skodaniljas og hos Mihkilan. Og grunnen det var at hun var for syk til at hun kunne få lov til å bo der uten at hun hadde noen hos seg. Så det var jo en veldig spennende tid, og det lærte jeg masse. Og mye mer språk også, selvfølgelig. Ja, når det gjelder den perioden jeg var i Guatlopal, jeg spaserte fra bygda og til Guatlopal en dag i september. I nydelig, nydelig vær. Og kom dit, så var det var jo jakttid. Sånn at da var det jo rypejegere der, og så brukte Nils å ha på våren og på høsten, så hadde han en finsk gutt der.
det var faktisk bror til han Oiva avdøde. Han het Orbo. Så han var en som var med i vedskogen, og som hogg ved, og som fylte vedskjulet. Og det artige med han, det var at han kunne bare finsk opprinnelig, men hun Anne der, hun hadde lært han samisk. Og jeg lærte mye samisk, sånn at hvis vi to skulle snakke sammen, så måtte vi gjøre det på samisk. For ikke kunne han norsk, og ikke kunne jeg samisk. Nei, ikke kunne jeg finsk. Men samisk ble på en måte sånn, ja, at man fikk jo praktisert en del. Og av og til så var jeg helt alene i Gotlopal. Anne og Nils var dratt til bygda, og da kunne det hende at Mikkelasonna ringte dit. Og jeg måtte jo prøve på beste måte og fortelle til dem at ja, jeg er her helt alene, og de er dratt til bygda, og de kommer da og da, og det er ikke noen i de andre husene heller. Så da fikk jeg jo høre nyheter hos henne. Så det var veldig artig. Men om vinteren så var det jo folk i huset. Da var det jo hos Maria og Iskante, og Maria Nilja som var der, og Marit og Nils var i sin hytte der, og Jan og Jannig var hos seg, og Jolandsonna og Jan Eilo, de var der borte, og han Gammel Magnus. Han Gammel Magnus, han brukte å komme dit på besøk og drikke kaffe og prate. Og faktisk også da, den høsten da Jolandsonna flyttet til bygda, så får vi i lag ned, for da skulle Lisa begynne på skolen. Så Susanne, Lisa, Jon Steinar, jeg, Mikkel, Anne og Gåta Niljas. Vi får med traktoren ned til bygda, for nå var det andre tider, nå begynte skolen, og da måtte man forlate Gotlopal. Da kunne man ikke lenger bo der fast. Så det var mye artig. En gang så kom der jo en sånn, ja, en sånn heimevernstopp fra Alta gård. Han kom jo med helikopter, ikke sant, og med hund, og han laget jo fin middag til meg og Anne, og vi som var der. Og så kom hunden en dag tilbake helt alene. Og han hadde jo letet etter han overalt og i timevis, og den hunden var ikke, han hadde nok sett bedre dager når eieren kom tilbake, for å si det sånn. Det var ikke noe særlig godt å se at hunden faktisk ble straffet for det. Så, men det lille samfunnet i Gotlopal, det var veldig, veldig trivelig å være der. Og så da jeg dro på lærerskolen, da fikk jeg jo det budet om at det var Anne død. Så etter det så har jeg knapt vært i Gotlopal, i hvert fall ikke i det huset. Men det var et eget samfunn, og når det var reinskilling på Moskolovarre, da var det jo fullt hus, ikke sant? Da var jo mange sider og masse folk samlet. Og også kom de til fjellstua da. Så det var veldig spennende og masse liv. En gang så husker jeg jo det at det kom en med kløvrein gående dit til fjellstua. Og det var han Mahtissat avdøde. Abbon. Ja. Så han overnattet der, og han fortalte jo nytt. Så av og til så kunne det jo komme folk innom. Men det var veldig interessant, altså, for på en måte så var man jo litt flue på veggen også, og fikk se hvordan ting fungerte i samfunn der man på en måte ikke var kjent. Så, men på en måte, jeg kom jo på innsida etter hvert.
Så får vi på besök dit till Jokkmokk där Lauri och Anante och de hade ju hus där och vintersted. Så de var ju nabosida, inte sant? Till Nils och Marit och dem som då hörde till där i Gotlopal. Ja. Så det var nu i vart fall en del av historien. Så nästa sommaren så var jag också i Reisa. Och då gick vi om hösten ifrån Gullas till Reisavanne. Han Ailo Niljas och Andra och jag. Så gick vi då upp längs med Reisdoddarhaldi, övernattade på Sidoskohpi, övernattade i Somajauri och övernattade i Dädnemoski. Och då var det renskilling där. Så vi var nog där nog en dag och så gick vi vidare och så kom vi till Njallauchi. Och där är en liten dal som heter Neidauchi. Och där stoppade vi övernatta. Och där var det, jag vet inte säkert om man ska kalla det för lavoriggi, för det är väl, men alltså det stod färdig uppslådda stockar med lavor, 2 stycken. Så vi hade lite plastik med och så hade vi fann vi nog en gammal lavorduk och så fick vi en väldigt speciell upplevelse där vi fick besök. Så om natten, eller om kvällen när vi la oss, och Nils hade lagat lavon på en väldigt märklig måte som icke var efter uppskriften. Han hade lagt veden där som köket var. Så att hvis någon kom på yttersidan så hade de kommit rätt in i köket. Och så gick vi in på den andra sidan. Och när det blivit mörkt och vi hör att Nils har sovnat. Och så hör vi att det kommer folk på yttersidan. Och bara lyfter upp lavorduken. Akkurat där vi hade kommit in. Inte där den skulle komma in. Hunden hoppade till och man dricker lite. Bjäffer till och bara roar sig. Det var ju en skicklig äldrebitcha. Och andra när vi har rakas och hon ligger på yttersidan. Hon lyfter rakasen föran sig. Och så tänker jag som sån att det där är ju säkert Jan tänkte. För de andra hade dragit ifrån, manfolk hade dragit till Saitiauri för att bygga gärde. Det är säkert han sida går i min som är kommen. Jag tänkte, ska jag spöra var kommer du ifrån eller ska jag spöra vem du är? Och så sovnar jag. Och nästa morgon är det ingen där. Ingen folk. Och ingen spår efter något som helst. Så vi drog vidare och mysteriet står där den dag idag. Så när jag då kom till Kautokeino så fick jag veta det att jag var efterlyst av kommunen. För att jag hade sökt på barnhagejobb. Och så hade jag fått den. Så då fick jag en uppgave med att vara i lag på skolan och i barnhagen med en grupp barn som det var valt att ge dubbelt tillbud till. Så det gjorde jag en vinterdag. Och så kommer socialchefen och spör mig och så Ingemar Bongoega. Kan inte dere söka lärarskolan i Tromsø och få komma in på förskollärarlinjen? För vi tränger samisktalande förskollärare. Så gjorde vi det. Så kom vi in. Så var vi i Tromsø i 2 år. Så efterhvert så, alltså jag höll ju kontakter med familjen till Nils och Marit, inte sant, länge. Och jag kom på en liten episod med, det var en sån lite original person i bygda den gången. Och jag tror inte han hade fast bopel. För han drog lite ifrån hus till hus och var en uke hos någon och en uke hos någon andra. Och han het Pieti. Ballobä tror jag han het. Och så var han kommen då en sommar till Nils och Marit där. Och så var jag där också och så övernattade och om natten så kommer det en ful in på rummet där jag sover. Och så började Nils och Marit att fortälla om att han hade ju varit och besökt dem i Reisa. Och när han var där så kom fuglarna in i huset. För han var känd för att han hade lite mer sådana ämnen än de flesta hade.
Så da lurte de nå på hvorfor fuglen kom inn da. Ja, sier han, det betyr det at det snart kommer en gutt, og så tar han fast i den der jenta der. Så da sånn blir det vel etter hvert. Og så det også at Kautokeino-samfunnet var mye mer sånn at altså folk gikk fra hus til hus, og det å være i lag, eller det og sånn, det har forandret seg veldig, ikke sant? At jeg tror det var mye mer med naboen den gangen, eller hva man er nå. Og det er også at man bor sånn mye slekt nær hverandre. Så når jeg nå var kommet så langt, så kom jeg tilbake til Kautokeino og fikk jobb i barnehage først, og så vært i grunnskolen, jobb på familie- og daghjemme som avdelingsleder i 4 år, og så begynte jeg etter hvert i PP-tjenesten, der jeg jobbet i mer enn 20 år. Og nå jobber jeg som pensjonist i helsevesenet. Så jeg har egentlig en litt sånn brokete erfaring. Men ja, etter hvert så giftet jeg meg, og så fikk jeg 4 barn med mannen min, og så fikk vi 6 barnebarn. Og han lever ikke lenger. Men jeg er nå fortsatt her i Kautokeino da.